Hei, jeg heter Jørn Sten. Jeg driver selskapet Einherjefilm og har vært profesjonell siden 1979. Nå har jeg nettopp debutert med min første helaftens kinofilm, Saga. Det en black metal vikingbikerfilm med zombier, altså en ganske svart komedie. Jeg jobber også på oppdrag og tenkte jeg skulle vise noen glimt fra tidligere arbeider. Ta gjerne kontakt dersom du ønsker å diskutere en produksjon. I en periode var jeg mye i Kina. Jeg filmet en Peer Gynt-oppsetning, turnerte med Verdensbanken, laget reisebrev som turistinfo og hadde en gigantisk utstilling i Hubei Museum of Art, Kinas største museum for visning av utenlandskunst. En fantastisk opplevelse, mye knyttet til mitt arbeid med Henrik Ibsens diktning her hjemme. Skjønt hun har riktig nok vært merkelig nervøs i de siste par år. Vi kaller henne fruen fra havet. Villand? Ja? Tror du det vil hjelpe? Ja, men prøv det, Hedvig. Ja. Jeg kan prøve det. Kampen i vårt eget indre. Valget mellom det gode og det onde. Er en kamp som har forfulgt meg gjennom hele livet. Første regel dette snakker vi ikke om til noen. Ok? Ok. Følg med nå. Du holder den ikke sånn. Det ikke noe jævla sheriff fra 50-tallet, ikke sant? Dette 2010. Du holder den sånn, med en slak vinkel. Because people are going down, brother. They're going down!